Gyasaid. Bra. Første kvarteret, 20 minutter av kampen, så ble han litt mer usynlig, men har viktig bidrag. Sterkt av Landu Landu. Espior. Sami kommer han seg foran Landu Landu. Kommer tilbake. Det blir et hjørnespark for Rosenborg. Ser etter Nordby. Ball. Kaptein. Hun har så langt i andre omgang ikke vært Ernemann, Flokstad. Bra jobb av Landu Landu. Viser hvor viktig han er for Tromsø. Er Sigurd Rosted opp mot Kirkevold. Får tatt ned Kirkevold, og så møter han Landu Landu, som er råsterk. Sofiane Mossa er i offside. Bra gjort av Landu Landu. Bra defensiv jobb. Samuelsen. Grøgaard, fint oddspill. Utspill fra mål. Kvelde. Landu har hatt en bra match så langt. Her vinner han ballen. Meget gunstig. Det er Espior ute til venstre nå. Inn sentralt til Landu Landu, så kan lade kanonen! Så Christian Landu Landu presenterer seg med scoring. Nilsen får ryddet opp inn i etter en kvarter, altså. Suleiman treffer Samuel i stedet. Dårlig passning av Landu Landu. Ja, følger Samuel her da. Han er flink til å rette opp den feilen. Ja da. Skjønte at det der var... Fra bekken. Innlegget blir blokkert, og så er det ny mulighet. Landu Landu er god å ha der. For Tromsø. Ligger så dypt Landu Landu at han nærmest... Landu Landu bryter. Ja, dette er godt passning. Av Landu Landu. Vrier spillet. Morten Målskred. Igjen så ser vi styrkeforholder. Ikke engstelig for kortpassningsspill på egen halvdel, Strømskose. Vikheim får på seg Landu Landu. Nå er det Ingebrigtsen. Fin vending. I talentet om Damitsjø.
Men bak Jensen og Mikkelsen. Ute på høyre siden nå. Der vi har fintet seg. Landu var nære på, men han greide å beholde ballen. Noe når det gjelder kort. Så ut som Harald Hagen, kommer av Hagen, så en annen vei akkurat da det skjedde. Nå kommer Bentley og Olsen. I motsatt rekkefølge. Landu som kommer. Han ser Storbekk. 29 år i dag, Storbekk. Det vil aller mest ta med seg poeng i bursdagspresang. Så det bare å sette fart her. Det full fart. Nå kommer Alsheim vel ikke forbi Landu Landu der, Åsheim. Landu Landu går i bakken og blir liggende også. Ikke frispark. Landu Landu. Nesten ikke fått brukt kantene sine ordentlig i denne kampen, Viking. Her Danielsen. Så har vi Delanley. Bra. Delanley til Tion. Haugen. Tion og Landu Landu. I tverrleggeren! Et fantastisk skudd av Christian Landu Landu. Nesten som at det hadde fortjent en bedre skjebne. Delanley. Nå sitter ikke kroppsfinten for Delanley. Bra organisert nå, for øyeblikk nå. Norge. Landu Landu synes jeg har vært strålende i tur. Ingelsten. Landu Landu. Hadde den fæle taklingen Landu Landu, men ellers har han vært kvikk her. Det nydelig til Delanley. Den må da ha vært over dørlinja. Den må da ha vært over dørlinja. Linjedommer står meget godt plassert. Og den skal bli interessant å se om igjen. King og Seigian. Ja, det en lekker passning mot Trond Olsen. Gunnarsson hadde bra kontroll likevel, så utfordrer Olsen vel. Blir stillestående. Da slår han bakover på banen. Hjørdal. Takk for den duellen med Helstad. Knudson. Hester.
Engelsten, Berisha. Flott ball ut til Diego Calvo, som tar denne ned også. Her kan det bli noe for VIF. Calvo spiller videre. Trolig får Viking den unna. Vent, tøft takling av Bertil, som er på ball. Gir Tom Olsen en mulighet. Ingelsten vil gjerne ha ballen. 20 meter, spiller videre. Landu, forbi og tilbake. Landu! Ai, ai, ai! Klinker ned i tverra! Og så en dårlig klarering! Skuddet blokkeres i! Han har vært forholdsvis arbeidsledig. Men Landu har miks bak seg opp i. Det er et solklart gult kort. Bertelsen. Ut fra Reginiusen. Svensson. Takles av Landu. Med de siste kreftene. Kjenner på nervositeten, for de ser hvor raskt Ålesund kan slå til, og hvor effektive de kan være. Kamp til takling fra Landu på Martinussen. Opp av Ulvestad. Første gangen han gjorde, så er det bare en enorm redning fra Grytebust, som hindret scoring. Landu. Og løftet den inn, der da! Her er opp igjen og tar andre ballen ved... Optimistisk etter seieren mot Vålerenga sist. Må innså muligens da at resultatet i år også vil svinge veldig for Holt. Heimefansen der jubler både for sitt eget fotballlagsprestasjon og for Stavanger Oilers, som har teket hjem bytta, som de vel sier her. Snudd altså mot Vålerenga. Sterkt så lenge så er Føvang fortsatt midtstopper. Men det er bare et tidsspørsmål, som du sier, Tom Freddy. Angrepsspill der. Passningen fra Tollås Nation rett opp i mellomrom til Barantes er bra. Landu gjør en bra jobb som stopper. Vikarierer jo for Indridi Sigurdsson.